grensa og potensregler. I denne videoen skal vi definere potenser. Vi skal se på regneregler for potenser. Og vi trenger potensregler for å regne på og forenkle uttrykk. Potenser det forekommer ofte i naturen. Prosessen som gjentar seg over tid på en multiplikativ måte, beskrives av potenser. Eksempel på det vi har sett tidligere, er et slektstre. Så la oss definere potenser. La A være et reelt tall, og N være et naturlig tall. Altså tallet 1, 2, 3 og 4 og så videre. Den n-te potensen er da definert som A i nullte lik 1, og A i n-te lik A gange den foregående, N, A gange N opphøyd i N minus 1, og det gjelder for N større eller lik 1. Potenser er altså definert rekursivt, det vil si som en gjentagende prosess. Og hvis vi ser på den nederste brune ligninga, så ser vi da at der er det n-te leddet, A i n-te, det er lik A gange det foregående. Det er altså en gjentagende prosess som skal gjenta seg hele tida. Så en kommentar. Potenser består av et grunntall og en eksponent. La oss se på dette eksempelet. Det har et grunntall, og grunntallet i dette tilfellet er 2. Det har også en eksponent, og eksponenten i dette tilfellet er 3. Så fra definisjonen av potenser så følger det at A i n-te, det er lik A ganger med seg sjøl, N antall ganger. Så den N der, det sier hvor mange ganger A skal multipliseres med seg sjøl. Så potenser kan utvides til å tillate at eksponenten er både en brøk, eller det kan være et reelt tall x. Altså, det kan være en brøk oppi eksponenten, eller et reelt tall. Vi har ikke gitt noen spesiell begrunnelse for det her i dette kurset, men vi bare tar det for gitt i denne sammenheng. Så vi kan ha en brøk oppe i eksponenten, og vi kan også ha et reelt tall oppe i eksponenten. Det er altså en generalisering. Så potenser og potensregler. La A og B være et reelt tall, og la M og N være et heltall. Da vet vi at A gange A i MT gange A i NT er A i M pluss N. Så legg merke til det at grunntallet her er det samme. Altså A-en i den første faktoren, A i MT, og A-en i den andre, A i NT, har altså samme grunntall A. Og derfor så kan vi legge dem sammen. A i minus N, det er samme som når det er minus eksponenten, så kan vi flytte den ned i kjelleren, om du vil, ned i nevneren. Og derfor kaller vi denne kjelleromskriving som en enkel huskeregel. Vi kan ha også brøk med eksponenter. Potenser med brøk. A i mt delt på A i nt. Og da ser vi at den som er nede i nevneren, nede i kjelleren om du vil, den kan komme opp, men da med den prisen du betaler, at det blir minus oppi eksponenten. Så da blir det en differans. Vi har altså A i mt opphøyd i nt, og det blir faktisk at vi vil ha et produkt oppi eksponenten. Vi har en parentes her, A ganger B, parentes, opphøyd i nt. Og da ser vi at hvert ledd, både A og B, skal ha, da, opphøyes i nt. Så alt som er innafor parentesen, når n står utafor parentesen der, så skal n da multipliseres med alt som er inni parentesen der. Det kan vi ha som en huskeregel. Og samme huskeregelen kan vi bruke på en brøk, nemlig at når n står utafor en parentes, så skal alt inni parentesen opphøyes i nt. Altså A skal opphøyes i nt, og B skal opphøyes i nt. Legg også merke til at A-en, når den er oppe i telleren, så forblir den i telleren. Og når B-en er i nevneren, så forblir den i nevneren i denne sammenheng. La oss se på noen eksempler på potensreglene. 3 i andre ganger 3 i femte, det er 3 i 2 pluss 5. Legg merke til det at her har vi samme grunntall, nemlig 3. Så 2 og 5 det da legger seg sammen til 2 pluss 5, som blir 3 i 7. Da er det altså denne potensregelen vi har brukt. Så tar vi parentes, det er viktig, folkens, husk på det. 2 opphøyd i minus 3 opphøyd i 7.
Jo, men da tar vi jo 7 og ganger med 3, så vi får 2 ganger 2 opphøyd i minus 3 ganger 7. Sa i 2, det skal være 3, ja. Minus 3 ganger 7, og det blir 2 opphøyd i minus 21. Og da setter vi det minus der, så setter vi den ned ofte, så det blir 1 over 2 opphøyd i 21. Så ser jeg det minus, så kommer den minus 21 der, som bare betyr at hele potensen kommer ned i kjelleren, om du vil. Altså nevner. Altså A opphøyd i minus N, altså kjelleromskrivinga, det den regelen vi har brukt i dette eksempelet. Så atter et nytt eksempel. X i femte ganger X i andre delt på X i sjuende. Jo, men ser vi igjen at X-en har samme grunntall, eller vi har samme grunntall i potensen her, nemlig X, og da kan vi bare samle sammen alt sammen, men se her, folkens. Det minus 7. Så den sjueren der, det minus fordi at vi har tatt den fra kjelleren og løftet den opp, og prisen vi betaler da en minus. Så det her blir 5 pluss 2 er 7, minus 7 blir x oppe i 0, og x etter andre oppe i 0, det er 1, så lenge dette etter andre er forskjellig fra 0. Så det betyr at det er denne regelen vi har brukt i denne sammenhengen her. Så et eksempel til, 5 halve oppe i tredje, og igjen folkens, parenteser er så viktig, så den treeren der skal både da virke på femmeren og på toeren der. Og når vi bruker det, så får vi at det blir 5 i tredje delt på 2 i tredje. Og da er det altså denne regneregelen vi har brukt. Så la oss ta litt eksempel til, for dette er litt viktig. 3 i femte, x i femte. Da kan vi bare skrive om det som en parentes, sånn som dette. Så det var en enkel omskriving og kort omskriving, og det var det hele. Og da legg merke til parentesene der og der, de er helt avgjørende. Så da kan vi sette femmeren utenfor, som betyr at femmeren skal da opp, altså 3 skal oppleve i 5, og 3x skal oppleve i høyeste 5. Og da er det denne regneregelen vi bruker. Så, nytt eksempel. 3 i femte oppleve i minus 2 ganger 3 i fjerde, delt på 3 i minus andre. Det første vi ser her nå, det er da at vi tar altså femmeren og minus 2, som blir minus 10. Det er det første vi vil ha gjort. For da ser du at det blir litt mer ryddig. Da har vi fått bort parentesene. Og så ser vi også at vi har nå samme grunntall. Det er helt avgjørende for at dette skal gå. Samme grunntall, 3 på alle sammen. Ja, men da kan vi bare legge dem sammen sånn. Minus 10 pluss 4 minus, fordi at vi da tar eksponenten opp, og da er det denne regelen vi bruker. Altså minus 2 der, det blir minus minus 2. Fordi i utgangspunktet så er det minus 2, og i tillegg når vi flytter fra kjelleren og opp, så blir det en minus. Og derfor så blir det minus gang minus, som faktisk blir da pluss til sammen. Så det blir minus 10 pluss 4 pluss 2, og den summen der, den blir minus 4 til sammen. Der er det mange som har gjort en fortegnsfeil, så forsikre deg om at du forstår dette her. Og da kan vi flytte denne ned i kjelleren med kjelleromskrivinga, sånn som det her, kjelleromskrivinga, og vi får 1 over 81, for det 3 i fjerde er 81. Så en kommentar. Nok, veldig ofte gjør folk feil med denne, og minus 5 i andre, det er samme som minus 5 ganger 5, som er minus 25. I motsetning til minus 5 i andre med parenteser, som er en helt annen sak. Da skal vi ta minus 5 når vi har parentes der og der. Da skal vi ha minus 5 to ganger. Og minus ganger minus, ja det vet dere, det er pluss. Så det blir pluss 25. Se på disse to ligningene her, for det er veldig mange som gjør feil her nå. Ikke gjør den feilen her, det er helt så i den øverste så skal toeren bare virke på femmeren, mens i den nederste med parentes, så skal toeren virke på begge tingene som skal være inni der, så du får minus 1 om du vil i andre, eller minus 5 ganger minus 5, og i begge tilfeller så blir det, så er det minus ganger minus, som blir pluss 25. Nok en kommentar. Det er ingen regneregler for addisjon av potenser. Altså, vi kan ikke, dette her blir feil. Det blir rett og slett galt.
Det vi må gjøre i den sammenheng er for addisjon for to potenser, så gjelder at a i nt pluss a i nt er 2 a i nt. Så da bare legger vi sammen to ledd som er på en måte i samme familie. A i nt og a i nt er jo samme ting, samme familie om du vil, så da blir det to av dem vi har. Så legg merke til om vi har en toer foran i koeffisienten, som det heter, eller om du har det oppe i eksponenten, det er to vidt forskjellige ting. Så plasseringen av det totallet, om det står et stort totall foran a-en, eller om det står et totall oppe i eksponenten, er to vidt forskjellige ting. Husk det, folkens. Atter en kommentar. A ganger a, det er a i andre. Så når det står oppe, så er det egentlig assosiert med multiplikasjon. Når det er a pluss a, da er det 2a. Da står det et stort totall foran, for vi har to stykk av den a-enheten. Og hvis vi har minus a, så blir jo det minus 2a. Og husk på det, det er ikke sånn at minus og minus til pluss, det gjelder bare for multiplikasjon. Minus og minus etter en a, minus etter en annen, blir enda mer minus. Det er fordi at da har du noe negativt, og så trekker du fra noe mer, da blir det enda mer negativt. Så husk på det der, at minus ganger minus gjelder for multiplikasjon, og minus a ganger minus a er minus 2. Eksempel på stryking, og, eller kansellering om du vil, av faktorer. Hvis vi har 7 ganger 7 ganger 7 ganger 7, del på 7 ganger 7, så ser du at fordi at vi har multiplikasjon her, så kan vi stryke den. Den ene går mot den andre, den kansellerer, som vi sier, og vi står den bare med de tre 7-erne der. Altså, så vi kan skrive som 7 i tredje. Det er 343. Så om vi har det samme regnestykket, men med pluss foran, da ser vi at vi har 7 pluss 7 pluss 7 pluss 7, delt på 7 pluss 7. Da ser vi at vi har 5 7-ere, da kan vi ta 5 ganger 7. Og så har vi 2 7-ere nede i nevneren, altså da er det 2 ganger 7. Da har vi multiplikasjon, og da, når vi har multiplikasjon, kan vi gjøre kansellering. Så det er folk som begynner å kansellere når vi har pluss, det går ikke. Hold your horses. Og det som overlever her er 5 halve. Som dette, som er 2,5. Så konklusjon. Stryking eller kansellering, det gjelder kun ved multiplikasjon. Ikke addisjon. Så konklusjon. Definisjon av potenser. A i nullte er lik 1. A i nt er lik a ganger den foregående, for alle n større eller lik 1. Så dette er per definisjon det vi mener med potenser. Og potenser, det er a i nt, det kan da skrives som a multiplisert med seg selv n antall ganger. Så den n oppe i eksponenten her, det sier da hvor mange ganger faktoren a, eller grunntallet, skal multipliseres med seg selv. Så potens består av grunntall og eksponent. Og her et eksempel. Vi har et grunntall, i dette tilfellet så er grunntallet 2. Vi har en eksponent, og i dette tilfellet så er grunntallet 3. Og potenser kan utvides til å tillate eksponenten at den er både en brøk, eller kan være et reelt tall x. Altså vi har at en kan skrive a opphøyd i m delt på m, og vi kan skrive a i xt. Der altså eksponenten kan være en brøk, eller eksponenten kan være et reelt tall x. Så potensreglene vi har lært om er a gang i nt ganger a i nt. Det er a i nt opphøyd i nt. Og det er altså en brøk opphøyd i nt. Det er altså det vi kaller kjelleromskrivinga. Og det er altså en brøk av to potenser. Og det er altså a delt på b opphøyd i nt.